morgen. Har du sovet godt? Ja, meget. Sovet som en stein. Det bra. Nå vi lengst nord på Ringerike. Ja. Nå skal vi prøve å finne noe elg oppe på åsen her. Men det må jo ha litt grann kos på morgenen inn i ommen først, og så det ikke begynner for brått. Vi må hygge oss litt på tur også. Ja, det viktig. Ja, så dette blir bra. Skal vi se om vi får fyrt opp her også. Få oss litt kaffe og frokost her. Og så får vi se hva dagen bringer. Ja. Tror ikke det blir bra? Jo, det blir helt perfekt. Ja, det blir fint det. Jeg meget spent. Ja, vi har jo masse elg på kvota fortsatt. Ja. Vi kan til og med skyte ku hvis det står for ungbikkja, men det hadde vært morsomt om vi fant en svær en da. Ja. En ordentlig okserugg. Ja. Vi se hva dagen bringer. Ja. Det litt sydlig trekk faktisk. Jeg glemte lighteren, sånn om jeg bruker fyrstikker for å sjekke vinden i dag. Og da, for å unngå den raslinga, putter jeg opp litt grann mås eller lav. Sånn at den ligger imot lydløs triks. Ja. Hva skjer nå, Kristoffer? Det ble litt bråkaldt når den tåka kom da. Og bikkja på 2,5 kilometer, så mens vi venter på at det eventuelt blir et uttak, så får vi lov å varme oss litt, synes jeg. Det er hyggelig det. Ja, vi må ha litt grann bolkos, synes jeg. Kristoffer, da bikkja Pia langt ute på tur, Ja da, så da vil jeg sitte her og varme oss litt. da kan vi sitte her og varme oss litt. Ja. Og så vi pratet jo så vidt i går på det med elgjakta sin historie i Norge og Norden da. Med at steinalderfolka fulgte jo etter de store råvilta, hadde jeg nær sagt, store hjortevilta. Da fortrinnsvis rein da, men også elg og hjort. Og for så vidt vildsvin på den tida. Og så hadde de jo bikkjer. De har funnet beinrester etter de hundene som vi nesten bruker i dag. Ja. Spisshunder i forskjellige størrelser og former og farger, ettersom det var hvor i Skandinavia det var da. Men jeg vil anta at det var noenlunde samme jaktformen. Ja. De slapp bikkjer og brukte dem med en kombinasjon på vakthold og jakt da, men da slapp bikkjer, og de stakk ut på søk, sånn som vi ser Pia gjør nå, da, på alltid mellom 100 meter og 4 kilometer, liksom.
Men jeg synes det veldig fascinerende at det en jaktform som sannsynligvis har blitt drivet, ja, kanskje akkurat her vi sitter nå, for i mange tusen år. Ja. Ikke bare noen hundre, som noen tror, men faktisk flere tusen år. Ja. Og jaktformen jo fortsatt akkurat den samme, at man sniker seg inn der bikkja har oppmerksomhet på dyr. Helt riktig. Jaktformen identisk. Vi har byttet ut spyd og pil og bue med kruttvåpen, heldigvis. Pil og bue kunne for så vidt vært veldig interessant, men enn så lenge så har vi bare lov å bruke rifle da, med minstekrav til anslagsenergi da, for å avlive viltet på en human måte. Det jo helmaks. Og det var litt, for det jo også ammunisjon er det du bruker? I dag så har vi med Mauseren. Ja. En Mauser M03 med kaliber 9.362. Ja. Jeg har brukt litt forskjellig før. 308 og 6,5 og 338 Windmag. Den har landet på 9.3 som et brukbart kaliber, og har skutt kanskje 15 elger og et par, 3-4 hjort med det kaliberet. Og det detter stort sett rett i bakken etter svært få meter. Hvis det stikker litt grann, så det ikke veldig langt å dra. Det jo helmaks. Ja da, det fungerer det. Lappu Omega kuletypen, en på jaktlaget her som lader på meg da. Ja. Kult. Ja, Kristoffer, da ble det en liten kjøretur da. Ja, det ble det. Ja. Det jo ikke helt sjeldent det når du jakter med løshund at det blir litt bilkjøring. Nå stakk bikkja ut på 6 kilometer, 5 kilometer nord for terrenggrensa, 6 kilometer fra oss. Og for å spare henne for noen kilometer så reiser vi og henter henne, og så kan vi heller se om vi prøver ungbikkja på neste slepp. Ja. Og så får vi bare vurdere vinden når vi kommer dit vi skal prøve da, og se om værforholdet sånn vi har tenkt, og sånn det har blitt spådd. Og så prøver vi på ny frisk da. 150 meter, og vi begynte jo med 6 kilometer. Det godt timet da. Ja, det var flaks dette her. Litt beregning også selvfølgelig. Ja. Hei, kom her da. Hei, kom her. Kom her. Hei. Ikke følg etter den der nå. Der har du... Fy fader. Der har du sporet også. Der har vi sporet, vet du. Det ikke en skremt elg. Den har gått rolig og fint, ser det ut som. Ser sånn ut. Ja. Det ikke noe... Nei da, den har nok fått... Ja, den. Ja, da har vi bikkja da. Herlig. Jo. Da. Det var til lunsj da. Det var til lunsj. Passet bra det nå. Det passet bra. Nå har vi egentlig sittet ganske rolig da, i 2,5 time, og så tok vi en avgjørelse på at nå får vi prøve å hente bikkja. Ja. For den var såpass langt nord for terrenget at ja, skulle det fortsatt sånn, så hadde vi endt langt opp i dokka en stand. Ja. Og så lurte du litt på det med forskjellige jaktformer på elg, holdt jeg på å si, med løshund da, eller hva som kan skje da. Og da pratet vi litt på det med forskjellige typer los da, og hva kjennetegner en god elghund. Og jeg tenker jo som så at en av de viktigste tingene jo et søk da. For hvis bikkja di ikke reiser ut og prøver å finne den elgen, så skal det liksom mye til da. Ja. Og så det litt sånn som ungbikkja mi nå, at jeg må være med hun litt, og jeg stort sett for nærme når hun finner elg. Mens hun eldste da, Pia, hun jo, det har vi jo sett nå, hun har jo nå hengt på i 6 kilometer og fortsatt ikke hatt kontakt med dyret. Nei. Så, men det det, et bra søk, gjerne i vifteform utifra der du slipper, litt avhengig av været selvfølgelig. Ja. Så har vi litt med det med et annet moment da, som også et jaktprøvekriterium i tillegg til søk da. Det jo det med evne til å stille elg. Og det jo like så viktig som søket da. Ja. Og da prøve å få elgen til å stå i uttaket, som vi sier da. Det vil si at bikkja bør ha en litt forsiktig tilnærming til dyra. Ikke bare klikke totalt og åpne med omtrent et hyl, ikke sant, inn på losen. Men heller kanskje sette seg ned, se litt på elgen, ha en liten sånn bli kjent-runde først. Og så gradvis øke på til liksom losen har virkelig satt seg da. Så at liksom elghunden da, når den kommer inn på elgen, så det ikke det at du begynner å boffe med en gang du ser den, men
De ønsker rett og slett å skape en relasjon til elgen på en måte. Virker nesten sånn. Ja. De flinkeste elgbikkjene har en helt egen evne til å ikke skremme elgen når den kommer inn i kontakt med dyra. Ja. Men, og det har vi jo sett med kameravester. Hundeeiere som har hatt kamera på bikkjene sine og ser hva som foregår når de møter og konfronterer elgen første gangen. Utrolig fascinerende. Noen elgbikkjer setter seg rett og slett ned. Kanskje ruller seg litt i lyngen. Drøyer den kanskje noen minutter før det første buffet kommer, og så øker det på. Ja. Mens hun yngste min er jo helt koko. Ser en elg, så er det jo bare å åpne på med øse på med los. Så har vi ganglos. Det er jo egentlig ligger i ordet. Det går så sakte at bikkja hele tiden ser elgen, mens elgen og bikkja går sammen. Morsom form for los det også. Da må du være litt grann sprek, så du eventuelt klarer å ta igjen og komme i forkant. Eller så, hvis det er flere med postrekke, så vil det jo være veldig lett for postrekka å høre når det nærmer seg da. Veldig takknemlig for posteringsjegere å ta imot det, kontra en elg som kommer i trav rett over myra, så vasspruten står. Ja, det er jo litt om... Nå tok du veldig bra om elgen da, og hunden, altså det samspillet der. Ja. Men så er det jo det samspillet mellom hundefører, da, altså jeger og hund. Det er vel også viktig, og hva er det viktigste å tenke på da når du skal inn på elgen og få en skuddsituasjon? Det er jo et godt spørsmål egentlig. Det er, se her da, nå fikk jeg en colaboks som ikke lystra helt på jekken her. Ja, fin lyd da. Ja, fin lyd. Nei, det er jo det er det aller viktigste. Vindretning. Og dernest lyd. At elgen ser en bevegelse i skauen, ja vel, det kan tåle en stund, men lukt, da stikker den med en gang, og lyd er også ganske kritisk. Men desidert viktigste, vind. Så gå opp mot losen, mot vinden, så du lukter elgen og bikkja, den er sagt. Hvis det er kastevinder i den retningen du har lyst til å gå inn på, sånn at du merker at her er det ustabil vind, så kan du jo selvfølgelig gå inn på fra en litt annen vinkel, men kanskje med sidevind da. Det viktigste er at du føler at du har stabil vind mot deg hele tiden. Så du har elgen foran deg, og inn mot 100 meters avstand, fra et eller annen ukjent avstand inn til 100 meter, så kan du egentlig gå ganske normalt. Kanskje 150 meter hvis det er veldig lytt, og skaraføre sånn som nå. Men så under 100 meter, og 80 meter, da begynner det å bli sånn at du ser jo ikke hvor elgen står, men du ser at kanskje bikkja står på 80 meter. Da kan det jo tenkes at kanskje elgen står 20 meter hitta for det du ser som 80, det vil si at elgen kanskje bare er på 60. Og det er mange ganger det, da jeg begynte med det her og var litt uerfaren, så går du innpå, plutselig så ser du elgen, og da står elgen og ser på deg, for du har ikke vært klar over selv hvor nærme du faktisk er da. Og så, da handler det egentlig bare om å bruke tid. Da har du all tid i verden hvis det ikke begynner å bli mørkt da. Men da er det på en måte kanskje ikke forsvarlig å skyte i hele tatt. Nei. Men da er det rett og slett kanskje sette seg ned, kikke litt i kikkerten, gjerne håndkikkert framfor riflekikkerten. Du bør jo da ha tatt ladegrep før du nærmer deg, for det bråker jo såpass mye. Og skal du begynne å leite inne i bushen med kikkertsikte da, så er ikke det helt å anbefale. Men gjerne en liten håndkikkert, trenger ikke rare greiene. Trenger ikke å være større enn lommeboka. Bare så du får sett litt hva som er, hva slags dyr, hvordan står det, er det med ryggen eller rumpa til, eller er det med huet mot deg. Og så er det å sitte og vente, og finne det dyret du har tenkt å skyte hvis det er flere dyr. Vente på en bra situasjon, og så la skuddet falle når alt er i orden, og hunden er utenfor fare da, det vil si gjerne 90 grader ut for dyret. For er den bak, så kan kula vinkle, gå gjennom og ned mot bikkja. Og er den i forkant, så har du jo kanskje ikke helt kontroll. Hvis bikkja er med i kikkertsiktebildet, så bør du i hvert fall ikke skyte. Du har jo også et tjuvtrikk som Jon Steinar Vangen kanskje var en av de første som festet til film. På Kråsaføre som i dag, så kom bikkjas mot den. Og når bikkja er hos han, så blir han med bikkja rykkvis fram da. Så langt han greier å løpe sammen med bikkja, for da klarer ikke elgen å skille på om det er bikkja som kommer tilbake, eller om det er flere der. Men så fort du får bikkja får noen meter forsprang, da må du stoppe igjen. Så kan dette skje noen ganger da, så du blir med inn mot losen, selv om det bråker veldig. Så går det bra ofte.
Ja, det er jo interessant tips. Det er sånn hot-tips, det der. Det er et hot tjuvtriks i elgjaktboka. Det er det. Ja, det var jo herlig tips det der. Men har du noen ulemper ved denne jaktformen? Ja, det er jo det. Det er veldig tidkrevende. Du bør kanskje ikke ha... Ja, du kan ikke ha planer på ettermiddagen. Så det må du si frem til dem hjemme. At jakter du med løshund en dag, spesielt da spisshundraser og elgjakt og sånn, da må du regne med at dagen kan gå. Og kanskje dagen etter også i verste fall. Ja. Så det er det. Det er tidkrevende, og så er det kan bli litt masete. Sånn som i dag hadde vi en runde hvor vi måtte kjøre nesten en halvtime for å hente igjen bikkja. Stjeler jo litt verdifull tid, men samtidig så er det er en del av det. Ja. Så, sånn vil det være med mange jaktformer, men det er klart det at jakter du med bannhund da, for eksempel, så får du jo med deg den hver dag. Og du har kontroll på bikkja til enhver tid. Ja. Men for oss som synes løshundjakt er gøy da, å gå inn på en kjempelos, så da må vi bare akseptere at dette er en del av det. Ja. Det er rett og slett at det stjeler veldig mye tid da. Ja. Så det er mange dager i skauen hvor du ikke har en skuddsjanse eller ser noe dyr i hele tatt. Og så kommer de dager hvor alt klaffer, og det er jo veldig rått da. Absolutt. Ja. Vi pratet litt om det i går, at det er jo veldig rart at vi kan ha, du føler som du har hatt en skikkelig kjip dag, og vært kald og vært våt, og det bare leit etter bikkjer og styret og ordnet fra morgenen til langt ut på kveld natt. Men du gjør det jogget med igjen neste dag også. Ja da er det på en eller annen mirakuløs måte visket ut fra hukommelsen, og så lader vi peilebåndene på bikkjene og begynner på den igjen. Ja. Så får vi bare se. Det er noe med det at noen av oss har nok de der jaktgenene ganske hardt nedarva. Så vi må bare ut og jakte. Ja. Og du kjenner deg jo igjen i det med fuglejakta. Det blir mye det samme, samspillet med hund, og det å komme seg ut og få felt den der tiuren da, etter x antall dager i regn og sludd da. Plutselig klaffer alt. Ja. Så og det er tid og sted, alt er borte vet du, når du går inn i zona og går inn på losen. Helt spesielt. Ja. Håper vi får en los nå etterpå, så at vi får, eventuelt om vi ikke får skutt, så at vi får en situasjon og det er jo litt gøy da. Få kjent litt på den der beskrivelsen du har nå da. Ja. Bare glemmer tida, og vi bare lever i nuet. Vi skal se an vindretningen når vi kommer tilbake, og så legger en slagplan. Går vi opp en luskevei opp til en plass som heter Snarmyr. Der er det muligheter, vet du. Tipp-topp. Her har det gått elg, i hvert fall siden mandag. Så da kan det hende at vi går bare over kullen her, og så slipper vi. Så ser vi. Vi får se om det stopper. Det kan hende hun bare er såpass bikkja er såpass oppskaka at det går nordover, vet du. Ja, vi rekker ikke til bilen heller. Nei. Æsj, det var nære det. Det var gøy. Big okse. Ja.
Men vi tar aldri igjen den. Nei. Vi kan håpe på at det stopper. Det er vårt beste kort. Så må vi gå ned til bilen og så kjøre rundt i så fall. Så taktikken nå er rett og slett bare... Ja, nå er vi for langt bak. Ja. Og den byggoksen, den var greit vi ikke gjorde noe dumt med. Jeg er helt enig. Hadde jeg skutt der, så hadde jeg antageligvis gjort noe dumt og treffe et tre. Ja. Så det var greit å la være. Ja. Så her er det flere dyr her da, rett og slett. Og flere dyr. Antageligvis et enslig hudyr som drar nordover, og som har vært i følge med piggoksen. I hvert fall vanlig at de går sammen. Ja. Og så får vi bare se nå om det stopper. Nå må du legge en slagplan her. Ja, nå så overlever det. Dette blir et rotterace det nå, altså. Det er et rotterace nå. Vi tar en bråsjans på V-plassen til Sverre, da. Ja, vi får gjøre det. Så drar vi dit. Ja. For det er status nå at bikkja henger på. Bikkja henger på. Elgen er foran, kanskje litt for langt, men vi må bare prøve. Ja. Det blir spennende. Ja. Hvor langt tar bikkja turet nå etter uttaket? Cirka 8 kilometer kanskje, eller? 8 kilometer, ja. 4-5, tenker jeg. 4-5, Ja. Ja, og det har gått relativt fort. Det har det. Det er en såkalt lite samarbeidsvillig helg. Ja. Da tar vi oss ikke tida til å se på sporene her heller, tror jeg. Nei, Vi bare kjører videre. Vi. Durer vi forbi. Hei! Snella! Ja, det var så fint, vet du. Det var nesten det. Ja, det var nesten det. Hva har du vært etter, ja? Hva har du vært etter, ja? Stor elg eller liten elg? Kanskje flere. Jeg tror vi takker for i dag. Ja, ikke det også. Vi var uhyre nære. Det var veldig nære, Ja. men vi tok ingen dumme sjanser. Nei. Vi har vel konkludert med at det var et veldig klokt valg i Det den var hastigheten den kom i. det var et klokt valg. Ja. Ja, det er kult. Ja. En fantastisk dag da, ute i skogen. Herlig. Ja. Hatt elgkontakt og greier. Ja. Kan ikke be om mer enn det. Nei. Nå skal vi se om vi ser første sted. Elgen dro over. Kanskje vi ser noen spor. Ja.